fait, c'est de coller un peu de rôle là. On sort au boulot. Ah, c'est sérieux, en fait. Måste kan starta med köra nå. Du, hoppas du kan ta och starta med köra. Gör det, det ska du se. Han må ha med bansar här då. Du må ikke stille deg rett i forhold til de som står med kameran. Nei. Gå ned på en pedal. Ja, så går det seg. Det så artig, vet du. Ja, det er jo det. Hvor mange har jeg kommet til denne bordet? Det kom til 10-5 til. Ja, det fungerer ikke. Hvor farlig du bare? Ja, det er en av det. Mange liter vann er det, ja. Cirka 17 nummer. Bada fint i den. Ja. Så.